Ja, jeg må bare legge veie. Jeg må ta seg om kletten. At Kristus er kletteren. Petur er ikke noen kletter. Og Kristus leier ikke grunderleie i kyrkene under Petur. Kristus sjalvor er grunderleie. Kristus er hodnastøyneren. Petur er en livande støyner, han sier det sjalvor. Og som vi får søtja, så er katolska kyrkjan grunda av Petur, ikkje av kletten som er Kristus, tog er hon antikrists kyrkja. Hon avduka seg sjálva. Ja, hette er ekkelig, jeg veit hette er ekkelig tungt, at hos hon følte av meg, ekkelig tungt. Tog hette er et andal strui. Og som jeg søtja, så er ta strui i Øsne byrja iver fyrjun nu. Og jeg tar ikke kampen opp i møte du. Og i Jesu navn, her er byen blåsens dekking, bæg i vi med en tåse, og i vi på en øynstakkan som lurs der, smyr tog døyra bare blå, og først øynstakt øyra, og først øynstakt hjärsta, som høyre rett her. Jeg byr det lett år i oppfyrdommen, lett det skilje deg ved sin hjärsta, at du grunda i kyrkjene, og at til sjolvan, ikkje av Petur. Og i Jesu navn, amen. Og Arne Birger så vil si at jeg dedikerer dette innslaget til Berg Debes Johansen. Til Berg Debes Johansen. Matteus 16, 16-18. Teksten som katolska kyrkjan grunder seg selv av. Og sier til at videre grunder jeg Petur videre til den øyneste kyrkjan. Nei, hon er den øyneste verulige antikristkyrkja. Det avdukar hun sjálv, det er fyrir þetta suttja nú. Matteus 16, 16-18. Edla let okkur lesa frá 13. Ta Jesus kom inn í landslutnar av Cesareu Filippi, spurdi han lærsvoinar sjunnar, sigandi. Hvann sigar menn at menneskesonurinn eru? Og tar søtt og sommer sier at du er Johannes Døybæren, sommer Elias og ærer Jeremias, eller øyne av profeten. Og han sier vi tar, men hver sier tid at det er. Og Simon Petur sverer og sier, du er Kristuren, soneren tja henne livande gode. Og Jesus sverer og sier vi han, hva signaver er du, Simon Barjona, tog kjøtt og blå hever ikke åpenberet her til, men feir min som i himne. Og jeg sier til her, at du Petur, komma. Og å henta klett ville bytja kyrkjumina. Og postur helvetes skulle øyfa iverva i møte henne. Og jeg vil djeva til her liklar kongadømmes himmens. Og hvert som helst og du skal binde og gjøre skal være bonde og hinne. Og hvert som helst og du skal løse og gjøre skal være løst og hinne. Ta alle i han lærer så en synen at tar ongen mannen skulle si at han var Jesus Kristuren. Amen. Hvert hever Jesus grunta som er kyrkje og grunda i hans kyrkju av Petur, vinglu skaltum Petur, tog jeg langt og i næsta stikje, hvis vi lesa afram herfra som vi var komin til, så ljóa det solastnær. Og fra torrit hui fram för Jesus undra suina lærsvenni suina kussu, og i han måtte færa til Jerusalem, og loja mengar lúter av hennin eldstu og høvusprestunum og skriftlærdum, og vera drypin, og vera röstur attur hinn tria dægin. Så stendur solast om Petur, ta tåg Petur han, og tåg at harsta han, sigande, veri ta fjart fra tær herre, hetta skal ikkje vera tær. Og han vendi sér og segi, vi Petur, slepp tær atur om me, Satan, tu erst meir av mønbogi, tu gåast oi etter tøym lutum som veri av gode, men etter tøym som veri av mannum.
Ja, jeg var bare til hvis du tid bygger til hver kyrkje av Petur, så stender hun ekvelja vinklott, til at ekvelja rittlande grunderlig hvis du bygger han av Petur. Beina vegin at han har haft disse oppenberingene av hvor Jesus er, så taler Satan og innom, og til at han bygger av Petur, ja, så kom jeg ikke vittekon, til meg sier det kon, så kan jeg bare standa av kletten om Kristi og bia fyrtukon, er til må få nei til er suttja sannløygan og rakna vi og ragga dukon ivrattur av kletten Kristus. Her i Matteus 16, 18, her stendur, tu erst Petur. Petur merkir ein staurur steinur, ikkje ein klettur. Petur ta griske ordet Petros, og jeg hevet han griska teksten underliggjande King James, han øyter Textus Receptus. Jeg hev runde musene iver ordet Petros. Ta merkir ein steinur som et løydesinde større enn ein småsteinur. Og så ruttelig er hvor jeg er ruttelig musene iver ordet klettur. Da Jesus sier, tu erst Petur. Så sier han, og oppå henta klett. Og her et annet ord, og det Petra, P-E-T-R-A, og det merker en klettur, ikke en steinur, men en klettur. Ja, og så at Jesus sier, to Petur, men så sier han, og på henda klett, han sier ikke, to Petur, og oppa Petur vil bytja kyrkjumuna, han sier, to Petur, og på henda klett ville bytja kyrkjumuna. Jesus brukar et åraspel her. Han sier ikke at jeg vil bytja kyrkjumuna av Petur, men av åpenberingina. Altså Petur hei åpenberingina av hver kletturum vær, det Kristus. Det var tog, det var åpenberingen til Petur i av hver Kristus som fikk Jesus Krist til å si dette vi Petur og hinna lærersvannene her. Og han sier, to Petur, men oppå henda klett, hver så kletturen? Ja, det skal jeg si at det kom for kletturen han er omgang til å være nekar annar enn Jesus Kristus. 4 Korint 24 sier såleis, fra vers 8, 4 kring 28. Her rett, brøver, jeg vil ikke at de skulle være avvitende. Kvosse og atler fedrar okkara vore under skoinon, og atler fore tjøkkenon sjekven, og vore atler døpter Moses og i skoinon og i sjøvnon, og auto atler hins samme antallia mæt, og drukko atler hins samme antallia drykk, tog tar drukko auto antallia klette, som fyllte taimon, og tann klettur vær Kristus. Det Kristus som einaste kletturen som kyrkjan nekrandi byggt på, skal jeg boldra tykkum framan av tykkara vittløyto og vittløyante hyrar og kyrkjane og det. Kristus kletturen. Han sier, tu Petur, og på henda klett vil bytja kyrkjumuna. Her eit åraspel, og til samme åraspel spiller Jesus vi, eller han tåsar, og vi kallar det åraspel, han spiller ikkje, han drar ikkje en komedia. Men, hver det nu? Hver det nu at Jesus tåsar på en luknande mata? Han tåsar på en luknande mata. Om sig sjálvan. Nei, tævær tåg han tåsar om tempelet. Han sier, brøte nyr hetta tempelet, og jeg vil røysa tæ oppatur etter trimund døvun. Han sier, hetta tempelet, og jeg vil røysa tæ oppatur etter trimund døvun.
Han tosa i om tempelet, tar også om tempelet, men egentlig mønti han visse sjálvan, og til det samme som gang fyrir seg her, han sier troars Petur, men så sier han, oppe henda klett, vil jeg bytja kyrkjumuna, han tosar her om Petur på almata, men så sier han, oppe henda klett, vil jeg bytja kyrkjumuna. Og grunden til at han avvarspar Petur, det er til at Petur hei akkurat finnje hes oppenberingina som gjerde Petur til ein lim og Jesu Kristi kyrkju. Og det var det som gjerde han til det, det var oppenberingin og hans hjerte av hver og kletturen er, Jesus Kristus. Og færa tid at gjerra Petur til kletten, så er det ditt frapallner. Tenk hva det er da. Og jeg må herlig avtale dykkun, øyne for jeg gjeve ut en bøybeleseplan her som dit kalla Petur fyrir klett. Og sier at jeg katolikk, katolsk kristin, bygge av pavan og han etterkommaren av Petur og tog tænækka bygge av, til det vittløyarar tar det tåsepandamattan. Vi færa til 4 Peters brev 2:6. 4 Peters brev 2:6. Hvers vegna til æsni innihildi og i skriftene, så jeg letju i Sion ein eal hotnastøyn, utvaltan, dyrabæran, og han som trur og han skal ikkje vera til skammar. Jesus er hodnastøyneren, han er hesten her kletturen som vil bytja han. Det skal jeg bare fortelle deg om. Og i 5. Mosebok 32 og 31, her stendur til å skrive at kletturen tja hodningen er ikke som okkara klettur. Vi tar en klett som ikke er som kletter til høytningen. Høytningene har en klett som ikke er okkara kletter. Det vil jeg si at det kun er at bytja katolikkaner og støynen Petur, så er det da ikke kristner, og det sier det kun er at det ikke er det. 5. Mosebok 32 og 31. 32 og 30 og 31. How should one chase 1,000 and two put 10,000 to flight, except their rock had sold them and the Lord had shut them up? So kommer det. For their rock is not as our rock, even our enemies themselves being judgments. Being judges. Torra klettur er ikke som okkara klettur. Det vil si at det kun er at kletteren eller støyneren til katolikkenen, han er ikke som min kletter, og er ikke ferdig å bytte av kletten eller han den her som det kallet klett, men er en små støyner Petur, jeg så vel gagnes tikkun, han kommer ikke handa tikkun oppe, tikkun var færa til helvetes er jeg bensjen fyre. Kristus sier her i Matteus 16, 18, at oppå henda klett ville bytja kyrkjumuna, og postur helvedis skulle eifa ivervå i møter henne. Postur helvedis skulle ikkje få ivervå i møter kyrkjene. Ja, men hver kyrkjan? Kyrkjan og teg som heva som og trygg som Petur. Petur hei her til trunna som gjørte han til en levande støyn og i Guds andalige bygninge. Til stendur såleis og Petur at vi er levande støynar og vi er bygder opp. Ja, til her fyra Petur 2:5. Tidøysene som løvlir støynar vera bygdir upp eit andaligt hus, eit høylagt prestadømme,
at offra upp andali slatteroffer gautatchili tja gode vi Kristi, vi Jesus og Kristi. Vi er og løvlige støynar. Det var det som Peter var, han var en støynar. En støynar i Guds andalia huset. Men jeg ikke nakar klettur, og det paven, alle døyles ikke. Hvis paven ikke setur sutt hjertans allit av kletten Jesus Krist, så han ikke en gang, en støynur, og i Jesus Krist i andalega huset. Og spyrst du møyna personlige møyning underhøyla, så vil jeg sija der, at det han ikke. Han ikke kvørstje Johannes Paul annar pave, edla Ratzinger, edla hesnir sørste antikrists lorstenten, kvøntjen av dømon, hava vært nær namind av tog jeg vært personlige frester, og tog ikke en gang levande støynar og i Guds andalige huse, og tog Johannes Paul annar pave, oi svarta, høyta, hola, helvete, nu som i tossen. Skal jeg bare fortelle hverjon katolikka snille og i landunnen, og tekken som farnir at det sløya døymon tikkara perverst og lort enda stotarar. Skal jeg bare fortelle tekken. Efesus 2 fra 19 til 22. Nu, testvegna til øymøyra fremmander og utlendingar, men samborgarar vi hinn høylavo og av hushalte guds. Og vera bygdir upp på grunnvall apostlarna og profetarna, Jesus Kristus sjálfur verande höfus hotnastøynirinn. Og i kvarjon allur bygningurinn höskilja skipar saman, veksur et høylavon temple og i herranon. Og i hverjum tidøysene vera bygdir saman fyrir en bústa guds jögnun andan. Ja, til þess så skal man vera ein levande støynur oi guds bygninge, og tæva þess som Petur blöv jögnun sunna uppenbering av hver Kristus og hver Kristus, han kletturinn. Petur Petros, til hans navn, og til mestjer og en støynur skal prekva da fyrir der. Ja, Petur mestjer og en støynur. Skriften sier det enda. Og i Johannes 8, 42 og i King James. Jeg skal lese det. Bæg og jensko og i føresko King James fyrir der. Læt nu øyrene opp og lusta vel etter. Lusta vel etter, herra Johansen. Lursta nu vel. Hvor hever du gjørst det til en æska vittløyere her i landet nå? Hvor vil du dreie akkur under at du pavadømme, paven antikrist, skal jeg si der. Han antikrist. Og det han oi tøy at han ikke bygger av kletten Kristus, men av smastøynen, etla, og en støyn som liten større enn smastøyner, han bygger av Petur, sier han seg gjerra, men det gjerra han ikke en gang. Petur var angant i Rom. Han var apostel til tøyr omskåren og sier Paulus og i Galaterbrevn 2. Paulus sier i Galaterbrevn 2 at han som gav mer kraft til apostelgjerningen mittlen tøyr omskåren og gav oisne Petur Knaj i middel av omskarnu, gav oisne Petur kraft til apostlagjerningen i middel av omskarnu. Og i Bibelen suttja vi bæra Petur, vi suttja han bæra i Jerusalem, middel av eldstu her, eldstarai av apostlen, han fører omgandig ut om Jerusalem. Og han, man hever ikke bibelst pregg om neka anna, og vi fylgje ikke fablon, vi fylgje ikke tradisjon, vi halda okkur innanfyrir Guds ord, og ikke anna. Johannes 8, 42. Ja, jeg leser ensku King James, og så føresku. And he brought him to Jesus, altså hette Andreas som hef funnet brauersøyn som Petur, han ætte Simon, ja.
Og her det så at Jesus sier vi han, and he brought him to Jesus, and when Jesus beheld him, he said, Thou art Simon, the son of Jonah. Thou shalt be called Cephas, which is by interpretation a stone. Jeg leser så av Føresko King James. Han finner fyrst egna brevur sin Simon og sier vi han, vi det var funnet Messiasen, som verande tøyt Kristurinn. Og han førte han til Jesu, og tva i Jesus skoet han, sier han, Tu erst Simon, sonur Jona. Tu skalt vera kallavur Kefas, som vi tøying, ein steinur. Og her sier Bøybelen Tjadal ein klettur, og det forkastelige katholst. Vi og protestantar! I alle fall protestantar! Ikke lutheraner, men kjennest vi Luther og tid. Skal si at dere Luther hei skammast vi tikkun. Hva skal jeg si at dere? Han hei haft strenga i rettikun, han hei Tuskade kunne av og sette kunne på plass, kvært hoksade fyrir dukun. Reformationen som kostade okun så negv, få okun undan pavadömen og undan trölbindingen av synagog og satans og ut og ut i evangeliesins fratse, ut i sannløygan, ut i fruhøytena under glejeboskapen her som glejeboskaparens år kunde ljaua klost og ljaus skoina fram og mennesker vera gittin endurfødd vi boanen av glejeboskapen frest. Det det som byrjaði við reformationen i 1516 og hefur fortsett til dagen og dagen. Og nú gefa tíð bøybelesu allan út her som tíð hefa åkað ekkun, það kem til sjöndar tíð hefa åkað ekkun saman við katolsku skötjukirkjunni. Tíð hefa åkað ekkun saman við katolsku skötjukirkjunni, skammað ekkun. Avskrifið ekkun herfra, frá mér. Jeg setter deg av min personlige svarta lista. Debes og Pauli Høy og alle hinder klottane som standa her til tjei. Her byrjar vi av noen katolskum fresti og så standa tid under her. Skammer deg av deg av frafallen og klottar. Til å Kristus som helheimsins pastor ikke kom til å vinne som vi begynner vi å si jeg vet ikke her Janne Jesus sier vi fariserne at braude nyr etter tempelet etter trimund døven vil røysa te oppator og han tåsar her om likansutt og ta i Jesus tåsar om kletten ta tåsar han om seg sjølvan og kyrkjan tar livande endurfødd og støynaner som bytja av grunnvallin og hotnastøynin som Kristus. Grunnvallin Kristus fyrra kurinn tru i ætlaum. Tui annan grunnvall kan ongin mefur leggja en han og lagtur som Jesus Kristus. Han grunnvallurinn, han kletturinn, han hotnastøynurinn som vissu du byggir á han, så erst tu ein livandi støynur. Byggir du ikkje á Kristus, så erst tu ikkje ein livandi støynur. Byggir du á Petur og Pavan, så erst tu utanfyri Krist. Skal jeg hølsa tekkun, så bøynt framlegane og sida tekkun. Vi færa fram til åpenberingene 8-an, fra 16, og tøy er til Johannes, så han fedle vi føtter hans at det Krists, hans og deir. Og han sier, han leier høyre håndsyn opp ham, sier han til vimme, Øttast ikkje, i en fyrste og en sørste, og i han som lever og verdeier, og så
livande om evermøyr. Amen. Og heve liklar helvetes og deians. Kristus han som hever liklar helvetes og deians. Ikke Petur sjálfur. Nei. Petur, og i kraft av tog at han en livande støynur, og at Kristus bor i hans hjärsta, tog hever han valgt at bindu og løysa. Men, til hei han ikke ansamallur, tog vi lesa i Matteus, atjan og atjan, så løys. Sannlega sig tikkum, hver som helst du til skulle binde og gjøre, skal være bonde i himmelen. Og hver som helst du til skulle løse og gjøre, skal være løst i himmelen. Ja, han gav hatta til tar atler, men Petur var den første, til han var den første. Han spurte tar atler her i Matteus 16, hvem sier tid at de det? Og her det Petur færas oppenberingen her, og Jesus blir glad hvor han sier, hold du blev ikke oppenberet dette, men færger må inn av himmelen. Så sier han, tu Petur, tu Petros. Og på henda klett til Petra, trista samme år en gang. Og kletturen Kristus, Petur angastene, og i allare skriftene nekkar klettur. Men Kristus kletturen. Gjera dit Petur til klett, så dit kau, høytner, reiv, renter, satans tilbyande høytningar. Ja, hver er renter kunne reivna, takk han sia der, til paven, til satans sjálfur. Han hevur tidsdikon, at han fra, til andalia homoseksueller, til andalia fullkomliga sjukir. Tid og limer i antikrists kyrkjo, visst de gjeva pavan til neka grundarlega iverhövur, skal jeg hölsa dekon og sia dekon. Ta vær Kristus som fær nyr i helvete og kom upp attur. Ja, ta vær han som sigrar i Helheimsins postre, som det stender her i Matteus 16, 18, bytja kyrkje med, og postur helvedes skulle oi få ivrva i møte henne. Kvoi skulle postur helvedes ikkje få ivrva i møte okkon som livande støynar av grunnvøtlen og kletten og Kristus? Skal jeg si at det kvoi? Til høya Kristus langt hefur sigra helvete og deian. Han er langt veri her nere, og han kom upp atur vid liklun helvetes og deians. Og vid som kristin av sonnum, vid hefa fjallt okkun oi Kristi. Og hans sigur verur tilskriva vår okkun, såleis at til høya Vi er frøy fra deianon og helvete. Vi er kjept frøy. Og Jesus Kristus sier, akkara sier. Sieren langko vunnen, taito erst, og levande støynur, og i Kristus. Og som bygger av kletten Kristus. Til høy, postur helvetes, ikke skulle få eivrva, og med åt i henne, til høy at Kristus sigrar Satan og deian og helvete, og han kom upp atur vid liklun deian. Vi færa til Gjerningar Apostlarna 2:22 og i vår herre og frelsare Jesu Kristi mest dyra bæra elskverdiga navnet. Gjerningar Apostlarna 2:22. Hør meg nå, frøken Johansson. Gjerningar Apostlarna 2:22 til 31. Petur talar her, han talar om Jesu Kristi sigur. Til det som ger Petur til en sannan kristnan. Petur vær ikke grunntale hos seg sjálfun, iver høvur.
skal jeg holde seg til å si, ja, Kristus bæje grunnvattleren, og klekturen, og hotnastøyneren. Han alfa, og han omega. Han han øyneste frelseren som til Han til øyneste, han øyneste navn, under himmelen, givet mellom manna, vi kvarjon vet, må være frelster, gjerninger apostlene, 4:12. Gjerninger apostlene, 2:22. Jeg tror at du vil ikke etterlete salmoene i helvete, etter altså Kristus, etter profeterer om Kristus i salmoene han siterer her. Jeg tror at du vil ikke etterlete salmoene i helvete, og heller vil du løyve henne høyla at hun er så ikke rått. Du hevurst gjørst kunnan fyrir meir lufsins vegir, du skal gjera med fotlan av frøye vi asjantuinu. Så stendur her i vers 31. Han suttjandi hetta framanundan talaði upprøstn Krist, et sal hansara var ikkje etterlætin og i helveten, og i heldur sa kjøt hansara rått. Det var Kristus som fær, og i gjøknum helvetes postur, han fær inn, han gjekk under tøynumun, døm, jeg var ikke døm, han fær her som vit, høttu, åttu affære vit. Ja, han fær nyur her, og kvøy fær han nyur her, han fær ikke nyur her til å bli av tuskaver som mengur fastlærer vil sija. Nei, vi suttje at han gjør det ut i petsbraunen, han vittnar fri Antonum som var i varvarslo. Vi vet ikke morgen til, og vi vet at det er fra Efesusbraunen 4, ta han fær opp etter til himmels, ta fyrt han fengar ut i fratse. Og ta han røys opp, så stendur skriva i evangelien om at mange av de høylau som svauer ris opp og sunte seg i stegen. Så her ris jo mange opp, han i vittnafyrdomen, han løste det ut, han røys opp, og han tok en frum avvekstor visser opp til himmens, visser til himmens. Ja, og vi vet at det at fra oppenberingen i 8:18 at han røys opp sikrande. Han røys opp sikrande, og Kolossebrevet sier mer til han, og i 3. kapitlet, Øysene tar han døy av krossen hon, er ta sigra i han, første dømene og valdene. Det så ut som han kunde lije tepp, men han sigra i, og han sigra i, til det var alt for jokken, til degen kunde ikke halta Kristi. Han var deir, trutja nættur, og så kom han ut atur, jøgnun helvetes postur. Tei kundu ikkje halda Kristi, men var Petur deir, utan Krist, så hei helvetes postur hilde Petur skal i holdsatte kunne sija. Det kan i holdsatte kunne sija til katolikkar i fyrjun, og til katolske prestur i havn. Trus du av Petur, så du et helvedes vatten, og du fyrst du i helvede, og du kommer ikke opp vatten, galle. Du måst tryggva kletten Kristus. Kletteren i Jesus Kristus, han han øynaste. Til han er øynaste navn, under himmelen om givet mitt manna, vi kvarjon vet, må være frelst. Og du ikke frelstor, så fyrst du i helvede, vi tøynum krea. Tøynun kjøla, og tøynun gudklappun, og tøynun prestaprekve, og tøynun gullrindju, og høyla lorti, skal du sija der. Til måst vera persönliga frestur, annars fyrstu, og i helvete, og helvete er ikke nekka kjerseldur, som du kanst vera røntsaver ui, og så koma opp etter, og koma ut atur. Du kjemir aldri ut atur. Det er bare Jesus Kristus som har vært i helvete, og så kom sikrande ut atur, og tar han kom ut atur, tar han skrikt liklanar ur handen av femanon, og han hei liklar deians og helvetes, han lät postri upp sjolvor, han kom sikrande upp påska morgon, han røys upp stavsikrande, skal jeg sija der. Hansara sigur, mun sigur.
Og til er i trunni av hans er av fullgjørda versk, bæja av Golgata krossum, og av påska morgun tog han røys opp, tegjer til som gjer med til, og en livande støyn, og Jesus Kristi. Og jeg avskriver, atler som løyta av småstøynen Petur, og ikkje kletten, tykker av frafallen og fænars. Efesus brevet 4, 9-10. Ja, og vittløyende devler. Efesus brevet 4, 9-10. Nå, at han står opp, hver er til åttan at han øsne står i nyer fyrst, enn og hinn er lagre og parster av hjørene, til er helvete. Han stod nyr her, tog han døje. Så sender han som stod nyr, hin samme øsne som stod opp, lengt opp om atlar himnar, at han måtte fytla atlar luters. Kristus Jesus fytler atlar luters. Han kletteren, han grunnvattleren, han hodnastøyneren, han alfa, han omega, han øynaste vevor til Guds, Johannes 6, 14. Navnet Jesus Kristus øynaste navn under himne, djive mittlun manna, vi kvarjon vite, ikke bortu, ikke skuldu, men må vera frelstir. Gjerningar apostlana 4, 12. Bæn framan av, frøken Johansen. Oi heldur da frelsa og i nøkron øron, tog teir anki anna navn under himne, djive mittlun manna, hver vi vit må vera frelstir. Til ikke annan navn, til ikke Petur, til ikke Johannes Paul Annarpave, til ikke Josef Rotzinger, som en devil og mannalodje, hvis du spørs med, og til ikke den sørste paven som nu som en Jesu etter, som Sverige en øye, som skulle drepe okkun protestanter, tar og fænar og mannalujtje skal i halsat her, frøken Johansen, og tidere djengner og i bandalea vi antikrists kyrstjo tikkara vittløyto og vittløyante devlar. Petra altså, eller Petra altså ikkje det samme som Petros. Petur Petros, og Petra Klettur. Klettur! Ja, og Kefas, som stender her i King James, Johannes 8, 42, og navnet Kefas arameisk. Han Kefas av arameiskon, og det merker altså en støyner, men Nya Testamentet, som du vet, skrivet av griskon, og tog øyderen Petros av griskon. Og han den griska OS-endingen, hon sverar til okkara OL-ending. Og Petros det samme som Petur, akkurat det samme. Og det merker ikke en klettur, men en staurur småstøyner. Ja, en løvligur støyner. Og Petur ikke mer løvligur støyner enn hvert sjalvur. Sjálfur ein levande steinur og Jesu Kristi andalega huse, Guds bygninge, som han hefur byggt vi andasunnen. Det jeg tog at jeg byggjur av grunnvallin Kristus, hodnsteinen Kristus, klettin Kristus. Klettin Kristus, sådna korinti 24. Tann kletturin ver Kristus. Tekkara blindo lortar. Jeg kan ikke si at det penare til det var først falkakirkina som hefur veri luthersk til det var førstana og i
at vera åkaja saman atur vi tog skötjokyrkjene som Luther rundt utfra og i 1500-talen. Og jeg kom ikke vittekon undrattur pavan nero i helvede. Til vi søgne det av våre Petur kjemra bjergadekon utsøknon helvedes postur til bæra Jesus Kristus som hevor sikra dejan og helvede og helvedes postur ikkje kom til halta honom til bæra han og til bæra i kraft av tog at Petur løyt av han og hei øyna åpenbering fra høyla i andan hon fra feir Jesu Krist at han kunde sia hetta vi han at kvært sier han egentlig om Petur han sier ikke mer om Petur enn hetta vi fer attur til Matteus 16:18 han sier om Petur han sier hetta tu erst Petur. Han sier ikke mer enn hatt om Petur. Tu erst Petur. Har du med? Og hvert Petur, ta en steiner. Tu erst en steiner. Punktum. En steiner. Frøken Johansen, tu hever veri en steiner. Jeg har sett det tala rett. Men nu vet jeg ikke. Nu vet jeg ikke, jeg heter ikke om tekanle Paul Høy. Jeg vet ikke om det kunne være. Og dolamannen, ja, jeg vet at du er en vittløyende devil i mannaløyde. En vittløyende devil tar ringkastet som er stig i fjord av fergeland nærkant høy. Amen, amen, amen. Ja. Det har vi tås oss nægge om, det vet du vel. Jesus sier ikke mer om Petur enn hetta. Tu erst Petur. Tu erst en støyner. Og hva mener vi? Jo, tu erst nu bliven en livande støyner av hese åpenbering tu hever av hver ere. Og hva til det her? Jo, det var det som han sier. Tu erst Kristurinn. Sonerinn tja hinn livande gode. Det var det som gjør det Petur til en livande Petros. Men så sier Jesus Kristus resten om seg sjølvan. Og på henda klett som Kristus sjølvor, vil jeg bytja kyrkju moina. Ikke kyrkju antikrists. Ikke kyrkju pavans som han løyer skal øytas for å være bygd av Petur. Jeg vil si at om det at om det har lett seg gjørsta bygd av kyrkju av Petur, så hun så rittlande at det neste avsnittet du leser og høyla på skriftene her kallar kletturen Kristus Petur for Satan. Og det vil jeg si at dere bytja tid av Petur, så heva tid Satan til tikkara andaliga høtt, og tid færa ner i helvete, og tid koma ikkje utatur. Toi må jeg være bøndframligur og grøvd her, vet du kun. Tider og snavair og skøyklager. Ja, jeg rønte jeg sier bæg i åren i sen, det er beskjøvende stil. Tidere snavager og skøygleier. Ja, så er som jeg har sagt, Jesus brukar samme åraspel i Johannes 2. Johannes 2, 19 til 21. Læg meg lese til fyrdekon. Fra 18 til 21, Johannes 2, 18 til 21. Jötan tog glora ta sött vid han. Kvart tecken sönner till åkken vid tät och kärstis han låter. Jesus svärar ju sig vid tar ögeläggen hetta tempel. Och drivmund övun ville rösa tän upp. Ta sött och Jötan är 46 år stå hetta tempel i bytjink. Och vill tur rösa ta upp av drivmund övun.
Så stendur, men han tala i om tempel likans sunds. Det vil si at det kun er at Jesus Kristus, sonerins livande gods, talar om kletten og i Matteus 16:18, ta talar han om seg sjalvan og ikkje om smastøynen Petros. Det modet forstanda og mynra til tøyn frøken Johansen, mynra til tøyn Jekvan Fruriksson, til gev katelska prestunum fauten inn oi reivarholi og heiva han ut! Tøyr du kauhøytner fjannar! Tøyr du kauhøytner høytningar! Vi kunne ikke lovt katelsko kyrkjene inn i landet! Han en forbanna lort! Han satans synagoga! Tøyr kjenner ikke Jesus! Tar tilbya Mario, tar tilbya himmeldrottingina. Ja, og tar sier til at man eter Jesus vid altarbordet, det gjør man ikke. Nei, her man vil ikke transsubstansiera vår. Du du minnest han som du øyrat øye og hjertanon, og øye du han ikke hjertanon, så eter du forbannelsgivet, og det kvart kvart katelskur, reivrentur, lortende, nekrande, just, skal jeg sier til kom. Jeg var ikke til Ljautur. Jeg kålande arker nå, da. Jeg sa til Jair, det var givet ut en bøybeleseplan her de reklamerer for himmeldrottningene. Du en katelskur kristen, så tror du at Maria himmeldrottningen. Tykker da, reiv rento fænar. Og han som rennet kunne reivna til djevelen sjalvor. Tid av at djevelen til fæger skal jeg holde der, frøken Johansen og han. Vend om til en klotte du erst. Himmeldrottningen Semiramis. Himmeldrottningen Isis. Himmeldrottningen Hera og Diana. Himmeldrottningen og i sørste enda, Lucifer og Satan. Jeg vil bare til at han som tilbyr Mario, han ikke min bror i herren og til aller fjerneste. Heller ikke min søsnabaden. Heller ikke i at vi med et eller annet som helst. Han kauhøyenklotter. Og en reivrende lortende fjerne. Det er hva han Og det hver en katelskor lort. Ente som tilbyr standmynter av Mario og tilbyr og byr til til så kallade halsumänner där ska du bära fortälja dig om det ska du så göra så väl och skamma dig av och vända om och komma efter till klätten Jesus Kristus han är ögnaste ögnaste klätturen han är den ögnaste som har varit nere i helvete och kommit ut efter kommit ut men det är det som ger Jesus till klätten det är det att han segrar i dig och helvete. Annars var vi öll färnir ui här och vet att du angande kom upp att ur och tog hevor katelska skötjan synagoga satans hessa fastlärna om kärselden som hon hantar ur apokryfonon icke ur henne höjla av skrift. Hon lärer om kärseld. Att du färs nyr här och så kan du bränna här 5 miljoner år så kommer du upp att ur. Helvetes fastlära. Helvetes satanisk falslära ur enda oj annan ska jag hålla sig att säga jag är aldrig nekva Luther men jag bytje icke av Luther jag bytje bara av klätten Kristus Jeremia tjej Achan och Jenske King James the children gather wood and the fathers kindle the fire, and the women knead their dough, to make cakes to the queen of heaven, and to pour out drink offerings unto other gods, that they may provoke me to anger. Bøtnene savna saman vi, og fedrane kinta elden, og kvinnunar knoa dodge sutt, til dess at gjera køkur
til himmeldrottningene. Hetta sier god altså. Han tåser om tåra av goda tilbyan. Til tess at hettle ut drikkoffer til ærar godar. Et tår med at tyrra med til fyrstnes. Til det var tyrra herran til fyrstnes. Og til det var i ödluføren tyrra med størliga til fyrstnes. Tykkara helvetes bad. Tån helvetes bad. Fröken Johansson. Tån frafallne reivrende klotte. Tid du faller fra reformasjonene, tid du faller fra rattare, kristnare, trygg, underrattor, katthels, tid du til gautäka katthelska fastlärare som ratta. Ja, men så är det tid faller. Så är det faller. Så är det art vid katthelska skötterna som och i 1906-års och attor sojane, attor, hever hilti sånär tvör tvör troarligar bönar det är av Peterstorchen och i Ram här som där bjöva kvarjum höjtningi och i heimenon ett ombå för kvarje trygg vid heimenon och så fyr paven fram och säger till vi gautäka det gunnat vi ber till en samma god och bla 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 piss och papur ur en till annan och till er kvacka tölska kyrkan er hon är piss och papur hon är kauhojen och rejvränd och han som pumpar henne rejvna till er satan och jag ständer er till tess att hettla ut drickoffer ett örengoton tar hettla ut drick tar knåa dodge og tar bäcka kökur. Vet du vad det är för kökur? Det ska du säga där. Det är så runt, det är så runt och kökunar där här var lyckande framme och allt där borden tjassar. Det är så runt och kökunar som du säger, öppna munnen gå ut. Jag har rätt i munnen där. Och så är du fräst och tar ett bra när munnen där. Helvetes piss! Det går det där. Satanes fastlära! Angen, angen, efter frälsarna ojse. Till fart glädjebåskapen, bojan, och så törst du av klätten Kristus. Till vänder om till ansara och löjter ojna åka löjna av han. Och han är halkaur klättor. Han är halkaur klättor. Han hällde mer. Och dejen kan inte halda mer, ta i dodje. Här är jag kommer att ta i dodje så kommer jag lite av klättor, han är Kristus. Och jag kommer bara att rösa mig upp attor. Och gänga fram efter, och kvann kommer jag sucha, jo, Jesus Krist. Han är klättren. Han är klättren. Han är väl liklar dejans och helvetes. Här står er Jesaja 28, att det hettlig ut drickoffer ett örengoton. Ja, det hettlig ut drickoffer. Det kan det kalla det ett offer ur katolska kyrkene. Allt där borde kalla det ett offer. Det offrar till god sida det här. Nej, det är ortans offer. Fyr sint, sier Hebreerbrev mer, nuttjo og tuttjo, kapitel nuttjo og tuttjo, omhandla til at det er ått offer gjørst, og til at kan ikke endurtekast, til ått offer gjørst, øynafer fyr i atler, til at skal ikke endurtekast, til at skal boast, til at skal tryggvast, og i hjärtanon, djögnon, andan, vi andans nöje och andans trygg som anden djävul. Och så lojter man av klätten Kristus och så är man av livande stöjnor. Och vi trunne av Krist. Det ska jag säga att du kommer så på en framman av fröken Johansson i havn. Vi skulle läsa akkur här i Hebreerbrevet nuttio. Ja. Ja. Til Hebreabrevet, tutsjo, og Jesu navne. Tutsjo, og Jesu navne.
Tutsju, Hebreabrev, tutsju, tutsju i Jesu navne. Vi kvarjon vilja, vi kvarjon vilja. Vilja til er lukka som er viljabrev, til som er testament til sånnar. Vi kvarjon vilja, vi er og halka er, djagnon offringina av likame Jesu Krist, oina fyr, fyre, atlar. Ta er anki offur. Det vi har ikke tog øydrata, alt tog kallar katelska anstidjelja skötjan hatta helvedis synagoga satans. Hon kallar, hon tåsar om ett altarbor. Det tog att hatta er balsdyrskan, hatta er balsdyrskan som kom ur höjdna rövjarutjnum in i kyrkjnar. Ta i Konstantin knappliga kallar i romerska rövjarutj kristen. Fra det til dags, men religionen her, hun var babylonisk trygg ved en kristelig make-up, kan man säga. Og så kallar man bara Semiramis og Horus, alla standmyndene her av jomfrunne vid sin vattne fyrir Marie og Jesus i stedet fyrir. Og så blev templene bara gjort til så kallade kyrkjur. Men til sånn og kristne, de flytte undan forfylkingen, til kom forfylking, ta, på en av veien 330 og ta herloj, fra Konstantin fram etter. De flytte når til Alpenar og Sol, Frankarud, Evgonottaner og Valdensarner og Erebalkar, og finke der fri fyrir romersk og katolikon og nøyt har blivit drypner av henne. Har blivit drypner av henne. Og hon er en mordare. Hon er en mordare. Hon er antikrists kyrkja. Pavaner, atler hava haft en av kronu og høttes sær. Og hon er troskift og inn og fyrst av framman av kronene vikarius filii dei. Nu har vi där korsat inom, men man ser att gamla mynton är att säga myntor från 1930-talet och här ständer tydliga framåna Vicarius Filii Dei. Och till att hon och ta märker Guds söns stedförträder. Alltså vikarur sonar Guds. Och ta griska år vikar, eller anti, ta griska år anti märker och i möte ettla och i stegenfyrre. Og paven sier seg være i stegen for Krist å gjøre. Tog paven antikrist. Hans herre navn antikrist. Vicarius Filii Dei merker antikrist. Og plussa du tilvire hesa devils komnon og holde saman så djevur til 600 og trusjenskjøvå og sex skal jeg slåndja tær i mitt leiene, frøken Johansen. Jesus, pappe, signet deg om til å vende om atter og komme iver atter til kletten Kristus. Bidja dit av småstøynen Petur, ja så god nøye tikkun.